Tidlig du. Malawi her igjen. Da er det tid for å få i gang en messoeter. Jeg kan jo vise hvordan det har blitt her nå. Her er vi i lagerbygget. Der som de faklene er, skal det bli en åpning på samme måte som her, har jeg tenkt. Kanskje, ja, jeg har satt inn, laget det litt større her og satt inn et par dører på hver side. Mulig jeg kommer til å gjøre det samme her, bare for at her skal liksom være mer privat. Jeg kommer nok også til å sette inn noen vinduer etter hvert. Men det er noe litt sånn som det er foreløpig da. Skal vi så, ja, nå har jeg gjort klar til å lage noen ledninger. Jeg har funnet noe mer kobber, som er veldig bra. Og ja, jeg har jo funnet noe sånn som en halv stekk omtrent. Skal vi se. Ja. Det fine med kobber er at når du først finner det, så finner du gjerne ganske mye samtidig. Jeg tenker jeg skal bygge en messoeter aller først. For å... Skal vi se, ja. Jeg drev og sjekket hva trapper jeg kunne lage forresten. Jeg kunne ikke lage marbletrapper, så det var litt dumt. Kanskje jeg skal lage ut av marbletrapper og marble på en annen måte med å lage sånne her slabs og sånt. Men det blir senere i så fall. Skal vi se. Der har vi den. Nei, vi skal ha en vanlig. Da må vi ha en maskinblokk. Det er jo ganske enkelt. Og så må vi ha en elektronisk krets. Skal vi se. Da trenger vi vel to til. Sånn. Vi finner litt redstone. Skal vi se. Vi trenger vel litt grann mer jern. Skal vi se. Nei. Nei, vi skal ta og lage en elektronisk krets. Da trenger vi 6 ledninger, kobberledninger, 2 redstone og 1 refined iron. Sånn. Og hva mer var det vi trengte? Vi trengte flint og cobblestone. Det har vi vel her. Låt noen cobblestone her. Ja. Skal vi bare se om denne her er ferdig. Skal vi lage en maskinblokk. Og den skulle inn der, og sånn, og sånn, sånn. Se om jeg husker rett der. Ja. Der. Double trouble. Hoho. Skal vi ta den inn her med generatoren. Skal den bli fylt opp med strøm. Tappes denne litt. Og så... Ja, nå trenger vi ikke tenke så mye på hvor mye jern vi bruker. Altså, vi må jo ikke gå helt bananas, men du ser, her han fylles opp fortere enn han bruker. Men skal vi se, men så på et annet tidspunkt, så hvis ikke han, ja, altså nå her er det energi som går bare tapt. Og det er litt dumt med den generatoren der da. Så. Ja, den må vi vente med. Vi skal lage electric furnace. Da må jeg en til. Så ser vi hva vi har her. Ja. Det kan vi lage.
så vi trenger mer ledning. Da må vi ta, ja, selvfølgelig. Det var en av grunnen til at vi skulle ha messvektoren opp først. Så skal vi ta kobber. Ja, nå får vi dobbelt så mye ut av hver sånn kobber også, som hvis vi smelter den bare rett i en vanlig furnas. Nå er det vist på en støye her. Vi ganske snart skal lage oss en bettbox også. Rubber heller. Vi kan jo lage enda litt mer, sånn. Sånn. Får vi brukt opp den energien som ligger der. I stedet for at den bare brenner ut. Sånn. Rubber. Fem og seks. Så, en, to, tre. To, tre, fire, fem, seg. Sånn, ja. Og ja, vel. Det mangler vi også. Så vi tar en. Nå blir det jo litt sånn. Bruker ganske mye tid. Jeg kan bare la den få lov til å holde på med røbber, så det har ikke så mye å si egentlig. Oi. Ja, jeg var ute og hentet en del ved i sted. Nå skal vi se. Se her. Jeg skal jo lage en del barrels, så da trenger jeg ganske mye til det. Og sånn, skal vi se. Den kan jeg jo bare ta med en hakke uten at den blir ødelagt. Ja, og da så jeg også en vulkan. Og den vulkanen, den har jeg tenkt å bruke. Der, ja. Even hot a topic. Ting å se lyst ut. Skal vi se. Thank you.
for vi skal ha en til electric furnace med en gang. Da går jo ting litt kjappa. Sånn. Og vi kan bare sitte på der. Sånn. Og nå trenger vi ledninger, for at de to, de får strøm rett ifra generatoren. Jeg kunne sutte den rett oppå, og da hadde han også fått strøm rett fra generatoren. Jeg kunne også ha plassert en blokk under generatoren før, sånn at jeg kunne få den løftet opp et hakk, for da kunne jeg hatt fire maskiner rundt. Men dette er jo like greit, sant? Nå er det en strøm. Vi ser, kan jeg få lov til å begynne med litt kjøretang som vi kommer til å trenge der. Og så tenkte jeg kanskje skulle jeg har lyst på en del string. Og nå er dette her ganske sånn. Ja, jeg waster en del nå. Så hvor vi skal ta det. Vi begynner med det. Nå skal jeg få tråder fra denne. Så jeg tror rett og slett vi skal ta og få fatt i noe tinn. Så nå blir det mye fram og tilbake her. Og sånn er det jo gjerne i begynnelsen. Det har jeg ganske bra med tinn. Så da skal jeg gjøre selvfølgelig. Nå bruker jeg jo masse ut. Så vi gjør til en liste her. Kanskje vi skal ha oss en til messer, vet du. Det er ikke det jeg tar med det. Vi ser jo det nå. Har jeg lyst til å bygge mye på en gang, men det tar for lang tid. Og Volto i messer, vet du, det var litt vanskelig å lage. Da skal vi vente litt med det. Nå har jeg lyst på en batbox. Da trenger jeg 4, 8, 12 tinn. Og så må jeg ha noen ledninger. Det betyr at jeg må ha mer kobber. Det blir jo mye sånn manuelt. Men det vil jo snart ta slutt. Så her skulle vi hatt en kraftimpulse. Nå kommer jeg til å lage ganske mye her i dette rommet nå. Og dette her kommer til å bli arbeidsrommet mitt, på en måte. Så, jeg har tom for strøm. Når vi har batbox, da får vi utnyttet energien enda bedre. Men så skal jo det bli enda bedre enn det igjen når vi begynner å bruke når vi
probieren, ob. Ja, so. Wir können jetzt noch probieren, ob ich Geothermal. Also. Zum Beispiel Lava. Und. Das ist mir sehr fint mit die. Die produzieren ikke mehr Strom än det som brukes. Så det dumme med det att de av och till står och slår sig av och på hela tiden och lägger lite irriterande ljud, men noe må være billig till att offra. Så. Och där. Ja, då kan jag väl. Så jag kan få den ett litet annat symbol. Jag kanske det för den i bruk. Ja. Så måste vi sätta den i bruk. Ja. Så ska vi ha timmen där. Och så ska vi ha tid. Och vi måste ha lite mer röppar. Ja, her er forresten alle eplene jeg fant når jeg var ute og hogget. Jeg hogget ganske mye. Nå skal vi lage enda mer ledninger. Nå må jeg si troen her. Det var noe jeg. Ja, det var det. Jeg lurer på hva maskin var det jeg skulle lage nå, da. Men jeg skal jo lage Batbox. Da trenger vi tre batterier. Og vi trenger bare ikke det sånn. Nei, den så der. Så tre batterier som er. Backbox. Ska vi se, hvordan ska vi placera den då? Det är lite sån viktig att placera riktigt. Jag kan placera den i nivån. Nu kommer strömmen in från sidan. Jag kan ta in ström från alla sidor utom en. Så, vi ser på den. Och så är här uttaget. Så hvis vi gör så. Kan jag också sända ut ström. Vi ser på den där. Så har vi brutt upp alla ledningarna. Och nu är det grejen här att generatoren missbrukar inte så mycket ström på sig så, för att han fyller upp batboxen, så så sant man inte forar med en massa kull när den är full, så slipper man att tänka på att man brukar för mycket energi. Så vi stund här nu. Jag är egentligen lite på åtgärd för att jag har tänkt att jag är riktig, men vi tar och lagar en ting till. Eller förresten, det kan vänta till nästa episod. Då ska vi ta och laga en minionstone som är det vi har istället för kondensoren nu. Den kan göra en ting upp till en annan ting. Och är vi ment att
være litt som denne her Philosopher's Stone i Equivalent Exchange nummer 2. Så den litt sånn artig å bruke, så den skal vi se på i neste episode. Så frem til det så sier jeg tulledu og tutut, kanskje? Jep, pip pip.